God mandag. La oss ta noen tanker over kaffen i dag. Før i tida, da jeg var ung, jeg la oss si for 30 år siden, når man var ung og pen, nå er man bare ung, så hadde ikke vi de her laptop, data og alt sånne her duppeditta som gjør at vi kan kommunisere med hverandre ganske fort. Så hvis jeg for eksempel hadde gått tur, og ville finne ut hvor lang tur jeg hadde gått, ja, da måtte jeg telle hvor mange skritt jeg tok. Så, når jeg kom hjem, finner fram min superkalkulator. En sånn kalkulator som faktisk hadde knappe kvadratrot og utregning av pi. Ja, ikke at jeg i mitt voksne liv på over 30, 40, 50 år faktisk hadde bruk for den knappen. Men det var noe tilfelle noen ringte på natta og plutselig akutt ville vite kvadratroten, så kunne de ringe meg. Så måtte jeg da regne ut avstanden mellom et skritt gange antall skritt jeg gikk på tur. Når jeg da oppdaget at jeg kanskje gått 9,7 kilometer, da hadde jo ikke jeg noe Facebook som jeg kunne skryte på med mine bragder om, og gud hvor langt du gjerne har gått. Nei, da måtte vi ty til naboen, som var datidens Facebook. Det du gjorde da, det var at lørdag 1:15, alle butikkene stengte 13:00 i den tiden. Tuslet man over med unnskyldning over at man hadde glemt å kjøpe gjær, for man tross alt skulle bakke boller. Og mens hun da hentet gjæret, så bare slang det ut av deg, gud, jeg har altså gått nesten en mil, jeg har gått 9,7 kilometer i dag, og nå skal jeg bakke boller. For da visste du at hun er sprek og husmor. Det ville komme rundt til andre ganske fort, sånn at når jeg kom på jobb på mandagen, så ville jeg høre det igjen. Gud, jeg hører du er så sprekelig igjen, og bake gjør du også i helgen. Ja, jeg gjør jo det. Så hun funker bra til slikt. Det man skulle passe seg for med naboen, og alle har en sånn nabo eller har hatt, det var det at hvis de var ute og ranglet en fredagskveld, at du ikke tok taxi helt inn til huset, for selv om hun hadde slekt, så betydde ikke det at hun sov. Hun følte med døgnet rundt akkurat som Facebook. Alle vet alt. For du ville jo ikke at du skulle komme ut at alene, ja, hun får bare å rangle og dreg på mindfolk i helgen. Det ville man jo ikke ha ut. Man ville jo være positiv og framstå som flott. Så hun var datidens Facebook. Hun kunne alltid stole på, fikk spredd videre det du ville ha spredd videre. Ha en god mandag, alle sammen.